Jeg har følgende spørsmål til fiskeri- og kystministeren. I et oppslag i NRK Sogn og Fjordane 10. oktober 2011 ble det vist til at kvalitetssikring av Kystverket sin siste rapport om Stad skipstunnel er sendt Fiskeri- og kystdepartementet. Nå viser det seg at det skal lages nye utgreiinger, og det blir trukket i tvil om båtene vil treffe tunnelen i dårlig vær. Dette blir den 18. utgreiingen om Stad skipstunnel, og det burde vært klarlagt for lenge siden. Hva sier kvalitetssikringen om samfunnsøkonomisk nytte av Stad skipstunnel, og når blir rapporten offentliggjort? Statsråd Lisbeth Berg-Hansen. Som representanten Bjørn Lødemel peker på, så har vi den siste sett flere oppslag i media om kvalitetssikring av utredning om Stad skipstunnel. Det gjelder særlig den tilleggsutredningen som Kystverket nå har til vurdering om bruk av skipstunnelen under de verst tenkelige bølge- og strømforholdene i området. Representanten Lødemel spør om når rapporten fra kvalitetssikrerne vil bli offentliggjort. Til det så vil jeg si at det per dags dato ikke foreligger noe ferdigstilt rapport fra de eksterne kvalitetssikrerne. Når rapporten foreligger, så vil den bli offentliggjort. Imidlertid så gjenstår det fremdeles ubesvaret spørsmål før den kan ferdigstilles. Og for kort å dra historikken, så ble Kystverkets utredning om Stad skipstunnel lagt fram ved årsskiftet 2010-2011. Den utredningen ligger offentlig tilgjengelig på Kystverkets hjemmesider. Arbeidet med den eksterne kvalitetssikringen av Kystverkets utredning ble startet opp i februar i 2011. Og I løpet av den eksterne prosessen så har det blitt reist spørsmål fra kvalitetssikrernes side om bruk av tunnelen under dårlige værforhold er tilstrekkelig godt nok utredet. Kystverket er derfor bedt om å vurdere det nærmere. Kvalitetssikrerne vil først ferdigstille sin rapport etter at det arbeidet er gjort. Og jeg har blitt fortalt at den kvalitetssikringen kan foreligge tidlig i 2012. Og vi vil med det fremdeles være i rute i forhold til den tidsplanen som er skissert i Nasjonal transportplan, med mulig oppstart i siste halvdel av planperioden 2010 til 2019, dersom det besluttes å gå videre med prosjektet. Vi ønsker ikke noe hemmelighold rundt utredningene om Stad skipstunnel. Kystverkets utredning er, som jeg allerede har sagt, offentlig. Og når den eksterne kvalitetssikringen foreligger, vil også den offentliggjøres. Den gjennomgangen vil være et viktig bidrag i regjeringens videre behandling av saker, før vi kommer tilbake til Stortinget med et forslag om den videre oppfølgingen av Stad skipstunnel. Bjørn Lødemel, vær så god. Jeg takker for svaret. Jeg må innrømme at det er svært trist å se at Stad skipstunnel er sendt ut på nye utgreiinger. Det er svært skuffende for alle som har kjempet i årevis for å bygge denne skipstunnelen. Det er også svært beklagelig at det blir sett fram flåsete uttrykk om at det ikke er sikkert at båtene treffer hullet, slik som det var gjennomgitt i NRK Sogn og Fjordane. Det er direkte mistillit fra statsrådens side, både overfor båtførere, tunnelforkjempere og ikke minst overfor alle de som har laget tilrådinger tidligere, blant annet NIVA og SINTEF. Stad skipstunnel er et svært viktig samferdselsprosjekt på kysten. Det er grunnen til at så mange har kjempet i årevis for å realisere dette prosjektet. Ser ikke statsråden at flåsete uttrykk og stadig nye utgreiinger er med på å svekke støtta til bygging av Stad skipstunnel, og er det en del av hensikten med slike utspill? Lisbeth Berg-Hansen, vær så god. Her er det altså da kvalitetssikrerne som har bedt om en ny utredning. Så kan det vel oppfattes, om det da handler om min bruk av dialekt, men det kvalitetssikrerne ber om, det er å se på om det finnes grenseverdier for bølge, strøm og siktforhold. Sikt handler da om det man ser når man da skal gå inn i den tunnelen. Så kan det være at det da har blitt oppfattet som flåsete meg, men sikt er et av de temaene kvalitetssikrerne har bedt utredet. Og videre da i det området som er da såpass vanskelig at tunnelen eventuelt må stenges for enkelte eller alle fartøy under bestemte forhold. Det er altså ikke mine ord, men det er altså kvalitetssikrerne som ber om det. Så som sagt så kan det da være i min oversettelse av ordbruk at det kan bli oppfattet flåsete. Det var i alle fall ikke min mening. Bjørn Lødemel til andre oppfølgingsspørsmål. Jeg takker for svaret. Denne her Stad skipstunnel går jo innerst i Tofjordbotna, og det er jo en av grunnene til at så mange har reagert på de uttrykkene som kommer.
Jeg må jo innrømme at statsråden på gyngende grunn, for å si det mildt, i denne saken. Det kom jo også fram tidligere i den muntlige spørretimen. Det kanskje en av grunnene til at statsråden har godkjent at det skal ut på nye utgreiinger. Jeg har lært gjennom et langt liv i politikken at dersom man skal få gjennomført viktige prosjekt, handler det både om politisk evne og politisk vilje til gjennomføring. Jeg sa til avisa Firdaposten i går at jeg krever ærlig svar om Stad skipstunnel i spørretimen i dag. Mitt spørsmål til statsråden, som jeg ber om et ærlig svar på, følgende. Ønsker statsråden at Stad skipstunnel blir bygd, eller ønsker statsråden det ikke? Statsråd Lisbeth Berg-Hansen. Jeg opptatt uansett spørsmål å gi ærlige svar. Det står man seg på absolutt. Og mitt ærlige svar at her det faktisk ikke hva jeg ønsker eller ikke, men hva som kommer fram i utredningen, i kvalitetssikringen. Og så blir det da regjeringen som til syvende og sist skal konkludere for våre del på veivalg videre. Det å ha et godt beslutningsgrunnlag for meg ekstremt viktig, og uansett sak. Jeg veldig tilhenger av å ha både fag og kvalitet i bunnen, og ikke minst kunnskap. Jeg må da innrømme at jeg sitter selvfølgelig ikke med denne kunnskapen selv. Jeg helt avhengig av å få godt beslutningsmateriale. Det mener jeg vi får gjennom den prosessen her. Og så det helt sant, som det har vært sagt flere ganger, at det en ganske stor bunke med utredninger i bunnen her. Men for statens del så det egentlig 2 av dem som det som staten har satt i gang. Alt det andre selvfølgelig også med i den videre vurderingen. Det jeg også har sagt, at vi holder tidsplan. Det det viktigste. Så jeg kommer tilbake til Stortinget i tråd med det som sagt i Nasjonal transportplan.